Hello. Ok, greit. Hei, velkommen til Brettspill med Terakras. Det blir ikke... Ok. Dette et spill hvor du skal samle ingredienser som flaggermus, sopp og firkløvere. Jeg tror ikke det mer enn det. Nei. Det de tre tingene du skal samle. Og du skal bruke disse ingrediensene til å lage miksturer. Og bruke miksturene til å enten selge til landsbyfolkene, eller til å bruke dem til det de er laget for. Og så kan du bruke dem til å få typiske trylleformulager som kan gi deg bonusegenskaper underveis. Blackwood er et spill fra forfatter Philippe Tapie-Moquette. Jeg tror det er sånn det sies. Og det handler da om å samle ingredienser, som jeg sa. Bruke dem til å lage miksturer, og så lage spesielle formulager for det igjen. Så det handler om å optimalisere og time kjøpene dine riktig. Jeg går rett på sak her og forklarer hvordan spillet funker, for det er ganske kjapt. Og så tar jeg konklusjonen til slutt. Her er spillebrettet, og du ser det er kort, stort sett. Det er en fin grafikk i bunnen her, og litt sånn stilig grafikk her oppe. Så alt er veldig konsekvent, eller konsistent med tanke på grafikken. På din tur, så skal du. Utifra den som har den brikken her, det er startspilleren. Du må på din tur sette ut en av dine marionetter, som er en sånn figur, på et av disse kortene her. Så ser du den brikken her, den viser hvilken rad det er som kommer til å bli aktivert, eller kolonne. Så nå er det denne kolonnen her, som kommer til å bli aktivert. Og så etterpå, når alle er plassert ut, så går det videre dit og tar den kolonnen. Så akkurat nå, så kan jeg sette ut hvor jeg vil. Så jeg setter ut der, fordi jeg tar lyst på en frosk, en firkløve og en sopp. Neste spiller setter ut. Kan ikke gå der da, selvfølgelig. Men kan gå der, og så kommer oransje, setter ut der. Og svart setter ut der. Så, den som er i den kolonnen her, som er lengst vekke, hvis det er noen, får da ny startspillermarkør, som nå er oransje spiller. Sånn. Nå skal vi starte her. Svart betaler 2 penger hvis han vil, for å få kortet. Ja, han betaler det. Ta kortet. Sånn. Og alt skyves sånn. Og så kommer lilla, betaler 3 penger for det kortet der. Sånn. Og så skyver vi bort sånn. Så nå skulle du kanskje tro at det er oransje en tur, men nei da. Hvit snek seg inn og tar den for 3, hvis han vil da. Hvis ikke så går kortet vekk uansett. Og så er det oransje, betaler for 2 for den. Og en runde er ferdig. Men etter du har kjøpt, så kan du bruke ingrediensene dine. Se her, en flaggermus til å kjøpe drikker herfra. Så timingen der er altså ganske viktig, å være først i køen her for å få først tilgang til disse. Men det er også litt avhengig av hvem som er startspiller, selvfølgelig. Så, hvis du har en frosk her og en sopp, så kan du veksle det inn. Og hvis du har 2 flaggermus her og en sopp, så kan du veksle det inn for å få det kortet der. Så har du spillet kortet her, det koster bare 2 flaggermus og en sopp. Ok, da kan jeg betale med de kortene her, som da har 1-2 flaggermus og en sopp. Og en frosk og 2 firkløvere, men disse her blir bortkastet fordi jeg bruker det på den. Så da kjøper jeg det, sånn. Og betaler med de kortene her, så får jeg 4 penger tillegg. Enkelt greit. Nå går brikken til neste kolonne, sånn. Og nå er det ingenting bak her som kan aktiveres igjen. Nå er det denne kolonnen som gjelder. Og brikken kan gå helt bort dit, eller den kommer til å gå helt bort dit. Og så tilbake igjen, og da er vi i runde 2. Av 3. Si at jeg har laget disse 2 drikkene her. 4 og 3. En grønn og en blå. Antallet her har jeg ikke noe å si nå. Men si jeg da kan bytte inn disse for en magisk egenskap som denne her. Ok, det koster en blå og en grønn. Da har jeg gjort det. Og da må jeg indikere at jeg har brukt disse til å lage en drikke med. Sånn. Det er poeng fremdeles. Du ser det er 3 poeng. Fremdeles 3 poeng. Alternativt så kan du velge å selge drikkene dine for penger, men da bruker vi den siden opp. Og der ser du at, oi, det er ikke 3 poeng, det er 1 poeng til sånn blå. Det er 4 poeng hvis du bytter det ut mot en sånn magisk sak. Eller bare 2 poeng hvis jeg selger det til landsbyboerne. For det er ikke så veldig populært blant heksene å selge drikkene sine. De skal brukes, ikke selges. Og hvis du er i pengenød, så kan du få hjelp av den skapningen her, som gir deg da 5 penger. Men det er også 5 minuspoeng i slutten av spillet, og det er ingen måte å bli kvitt disse på igjen. Neste runde så må jeg huske å fylle på kortene her. Og fylle på her, fylle på her, og så går den til nummer 2. Og du ser, nå er oransje klar til å begynne. Så hvis hvit går for eksempel der, så kan oransje gå der.
nå får Orange lov til å gjøre den, og så vil jo disse kortene gå bort, og så får Orange lov til å gjøre igjen. Så du kan på en måte bygge opp en kombinasjon med dine tre marionetter. Hvis jeg går her, så kan jeg vente helt til neste runde, og da begynner jeg på nytt igjen, og da får han lov til å gjøre det igjen. Så du kan planlegge langt fremover. Men innledningsvis så satt jeg bare sånn. Og stirret. Det er en grunn til det. Veldig mye av grafikken her er litt sånn diffus. Altså, du har bilder av en flaggemus, jeg kan zoome inn på dette her. Bilder av en frosk og en firkløver. Men det er liksom ikke så oversiktlig. Det skiller seg ikke så godt ut som jeg hadde håpt. Så driver og kikker på kortene. Kikker på disse mulige drikkene som du kan lage. Kikker litt tilbake på kortene. Kikker på drikkene dine. Kikker på dine motstandere og sånne ingredienser de har. Finn ut symboler. Ok, hva, du har en flaggemus, to frosker. Nei, tre frosker. Ok. Du har ikke flaggemus, og så, ok, jeg trenger flaggemus. Og sånn sitter man. Det er et veldig langtekkelig spill, og det er veldig få som faktisk snakker i spillet. Det bare stirrer. Stirrer og stirrer, stirrer, og så kommer brikken ut. Og det er ikke på grunn av analyse og paralyse nødvendigvis, men det er rett og slett fordi at det er for mye støy. Også disse drikkene her som du kan lage, så er ingrediensene litt sånn hult og bult, ja, frosken er alltid til venstre, flaggemus er alltid til høyre, og soppen er alltid nede til høyre, og firkløveren er alltid nede til venstre, men likevel så er det støy, og det er ikke så bra å ha det støyelementet i et spill hvor du konstant må evaluere hvilke symboler som eksisterer, og det er mange kort å se på. Ja. Spillet er helt greit. Det er ikke noe galt med mekanismen, og ja, det er mulighet for å stoppe hverandre, det er mulighet for å gå sammen mot noen som kanskje leder, og det er mulighet for å prøve å lage kombinasjoner ved hjelp av disse kreftene som ligger på siden her. Så spillet er helt greit. Jeg synes bare det grafiske elementet er litt for dårlig til at jeg kan anbefale dette spillet, for du sitter bare og stirrer, rett og slett på grunn av grafikk. Og det er ikke et godt tegn. Ellers så synes jeg spillet er kjekt. Det er kjekke figurer. Grafikken er jo koselig da, men det er bare forstyrrende. Ja. Så jeg skulle ønske det var litt annen grafikk egentlig. For spillet er ikke så verst. Men med fire spillere så, ja, det tar for lang tid. Og det er alt for mye som vil skje på brettet også. Alt for mye manipulasjon. Og du har vanskelig for å planlegge i lengden på grunn av det. Det er litt for mye. Tre spillere er bedre, men jeg synes spillet passer best med to. For da har du mer det taktiske elementet. At, okay, det er lettere oversikten, det er lettere å gjøre en avgjørelse, og det er lettere å finne ut hva din motstander er ute etter, og prøve å kompensere for det, eller forhindre, eller komme i forkjøpet. Så det her er et bedre tomannsspill enn 3 og 4, og 4 synes jeg ikke er gøy i det hele tatt. Du sitter bare og venter på din tur. Og når det er din tur, så er det ikke sikkert du har noen plan heller, for det er du sitter der og stirrer, og så spørs du jo. Åja, du la der, det var der jeg skulle legge. Da kikker jeg litt. Et øyeblikk, skal bare kikke litt. Now I'm standing. You all happy? We're all standing up now. Bunch of jackasses standing in a circle. Ikke så gøy. Så, Blackwood, litt lunkent, men ok spill, så absolutt prøv det og se om det er noe for deg eller ikke. Så, jep. Tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takras. Det var altså Blackwood fra Runes Editions. Ja, ja. Vi snakkes. Kos deg. Ha det.